Ok, så vi har de samme 9 ungene enda. Vi har redusert dem til 9 sirkler her i gangen. Og vi skal finne sannsynligheten for at minst to av dem har bursdag på samme dag. Og tankegangen min her, det er egentlig at vi har to mulige scenarioer. Enten så har ingen av dem bursdag på samme dag. Vi kan kalle det scenario A. Eller så har minst to av dem bursdag på samme dag. Og da spiller det ingen rolle om det er to av dem, eller tre av dem, eller fire av dem som har bursdag på samme dag. Alle kan ha bursdag på samme dag. Det vil uansett gå under P av B. Ok, så la oss finne ut P av A, for den er sannsynligvis litt lettere. Så vi gir den første ungen bursdag på en vilkårlig dato, for eksempel 30. mars. Og så må vi finne ut sannsynligheten for at ingen av de andre ungene har bursdag på samme dag. Man skal ikke ha bursdag på den dagen, men heller ikke på samme dag som en av de andre. Så da kan vi ta utgangspunkt i unge nummer to. Hvor mange dager kan han ha bursdag på, som gjør at han ikke har bursdag på samme dag som den første ungen? Så da har du jo tatt ut én dag av året, og da har du igjen 364 dager av 365. Så der har du også sannsynligheten for at den andre ungen ikke har bursdag på samme dag som den første. Og så kan du gjøre det samme for tredje, men sannsynligheten her, han skal ikke ha bursdag på samme dag som første, men heller ikke på samme dag som den andre ungen. Så da er det jo to dager som er, hva skal vi si, har tatt ut av ligningen. Så da finnes det bare 363 dager han kan ha bursdag på. Så da har vi 363 av 365. Og sånn fortsetter bare nedover med unge fire også. Da er tre av dagene tatt. Da har han igjen 362 dager av hele året som han kan ha bursdag på. Og sånn går det hele veien ned til den siste ungen, som da sitter igjen med bare 357 dager han kan ha bursdag på. Og det vi skal gjøre nå, det er at vi skal gange sammen sannsynligheten av alle de her, inkludert de imellom her også. Du skjønner sikkert hvilke verdier som skal være nedover her, det er jo et ganske gjenkjennelig mønster. Så P av A. Sannsynligheten for at ingen av ungene har bursdag på samme dag, det er rett og slett produktet av alle de brøkene her. Så 364 over 365 gange 363 over 365 gange 362 over 365 prikk, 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 du skjønner hva som skal være her, gange 357 over 365. Og det er rett å taste inn på kalkulator på forhånd, fordi jeg er lat. Så det blir 0,905367,1. Ok, vi kan stoppe der, siden det kommer et ettall etterpå her. Så vi runder av der. Så her har vi sannsynligheten for at ingen av ungene har bursdag på samme dag. Altså det er 0,9 av 1 da, så det er en ganske høy sannsynlighet for at alle har bursdag på forskjellige dager. Men som sagt, det vi er ute etter, det er P av B. Og som vi definerte først, så har vi to scenarier. Enten så har ingen bursdag på samme dag, eller så har noen av dem bursdag på samme dag. Og det vil jo gjøre dem til rake motsetninger. Så da har vi 1 minus P av A her, fordi de er rake motsetninger. Så da skriver vi 1 minus 0,905376 og så videre, og finne ut at det er sånn cirka 0,0946, og etterpå så gjemmer det 2,3, så her er en fin plass å runde av, og da har vi svaret vårt. Så her er altså sannsynligheten for at det finnes minst to barn i den gruppa som har bursdag på samme dag. Og enten det er to barn, eller tre barn, eller alle barna, det går uansett under det samme scenarioet, P av B.